I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan legge til tekst. Og det første vi må gjøre er å gå bort i verktøykassen og aktivere Type Tool. Tastatursnabelen er T på tastaturet. Og da er den aktivert, og verktøyinnstillingene over er blitt oppdatert. Og da må vi lage det som heter et tekstfelt. Og det gjør du ved å klikke og drage. Klikk, drag, og her lager jeg et tekstfelt. Inn i dette området skal jeg legge til tekst. Og da kunne jeg begynt å skrive noe, sånn som dette. Men jeg skal legge til noe som heter en placeholder-tekst, som er egentlig bare en type tulletekst som du kan legge til når du arbeider med layout. Så da går jeg opp i menyen, trykker på layout. Nei, jeg trykker ikke på layout, jeg trykker på type. Og så går jeg hele veien ned og trykker på fill with placeholder-tekst. Og da får vi tekst fram her. Utmerket. Og da har vi laget dette området her. Dette tekstfeltet her, det har forskjellige ankerpunkt rundt. Ser du det? Et anker der, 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 der og der. Disse kan du tilpasse eller drage med selection tool. Så lenge du har det verktøyet her aktivert, så kan du tilpasse dette feltet. Jeg kan dra oppover. Jeg kan dra nedover. Jeg kan dra innover sånn som det. Her var midten. Jeg kan klikke inni her for å flytte det. Og du kan til og med klikke inni her og drage tekstfeltet over på høyresiden. Sånn som det. I tillegg så kan du klikke i kantene. Sånn som det. Så det var hvordan du tilpasset tekstfeltet. Og da skal jeg gå tilbake i tid. Og det gjør jeg ved å trykke Ctrl-Z flere ganger. Eller Command-Z hvis du er på Mac. Sånn skal vi se. Dertil. Det jeg skal vise deg nå, det er hvordan du kan tilpasse teksten som er inni her. Og da velger jeg tekstverktøyet her. Klikker inni her. Og for å tilpasse tekst, så må du markere tekst. Og det er et par forskjellige måter å gjøre det på. Den første er at du kan gå til toppen og markere hele veien til slutten. Sånn som det. Og da kan du gå opp i verktøyinnstillingene og gjort teksten større eller mindre. Den andre måten er at du kan klikke et eller annet sted inni her, og så trykke Ctrl-A, eller Command-A, for å markere alt. Og igjen så kunne du gått opp til verktøyinnstillingene, gjort større, eller mindre. I tillegg så kan du tilpasse deler av teksten. For eksempel, jeg kunne klikket og markert denne delen her, og gjort den større, eller mindre. Jeg kunne også dobbeltklikket på et ord, trippelklikket på et ord, da markerer jeg hele linjen, eller firedobbeltklikket på et sted, og da markerer vi hele avsnittet. Og så kunne jeg gjort hele avsnittet større, eller mindre. Ok, skal vi se. Kontroller, alt er markert. Jeg kan forandre skrifttypen, kursiv, uthevet, størrelse, alle i stor tekst, eller store bokstaver. Jeg kan velge venstre still, midt still, høyre still, og så videre. Mer om alt dette senere. For å gå ut av denne saken her, så kan du enten klikke her, eller trykke Escape på tastaturet. Og jeg skal trykke Escape. Sånn. Og så skal jeg velge Selection Tool, og klikke en gang her. Fordi inni dette området her, så er det mulig å legge til noe som heter en kolonne. Så når jeg klikker på denne her, gå opp hele veien her, så ser du for øyeblikket er dette tekstfeltet én kolonne. Men jeg har lyst til at det skal ha to kolonner. Så jeg klikker her, og da får det to kolonner. Og da går teksten nedover her, og så fortsetter den her. Sånn som det. Under så har du noe som heter gutter, og det er avstand mellom kolonnene. For øyeblikket er den på 0,42 cm, men vi kunne forandret den til 1 cm for eksempel. Og da vil det se ut sånn som dette. Og bare for å nevne det, inni dette tekstfeltet her, så har vi mer tekst. Og det ser jeg fordi at dette ikonet her, det er rødt. Så hvis jeg hadde dragt denne oppover, så ser du der, da har vi all teksten inni her. Så når jeg drar den ned, da får vi et rødt ikon her, og en feil her. Når jeg drar den opp, ingen ikon her, og ingen feil her. Ok, så da har vi
to kolonner med tekst. Den er grei. Men nå skal vi legge til en ingress. Jeg trykker på den her. Klikker og drager. Og da skal vi ha en ingress som går, skal vi se, noe sånt som dette. Og inni her skal vi også legge til denne her tulleteksten, som vi fant ved å trykke på type. Fill with placeholder tekst. Så skal jeg fjerne ganske mye av dette. Sånn. Og denne teksten her skal vi gjøre mye større. Så jeg markerer alt. Gå opp i verktøyinnstillingene. Og gjør denne større. Noe sånn som dette. Og når jeg er fornøyd da, da trykker jeg escape på tastaturet for å gå ut. Og da får vi automatisk dette verktøyet her. Escape. Ok, veldig bra. Og så skal vi lage en overskrift helt til slutt. Og da går jeg til verktøykassen. Type tool. Klikk og drag. Sånn. Og så går jeg til type. Fill with placeholder text. Det var litt vel mye. Fjerner jeg alt dette her. Sånn. Markerer denne teksten. Ctrl A. Og så gjør jeg denne større. Mye større. Jeg lurer på om vi kan gå til kanskje nå rundt 50. Kan vi akkurat 60. Sånn. Og så skal jeg trykke escape på tastaturet. Ok. Skal vi se. Shift pil opp. Sånn, den er grei. Og så drar jeg den hele veien ned dertil. Og så shift pil opp. Og shift pil opp. Sånn ser det. Ok, og da har vi logget til ganske mye tekst. Og la oss ta en titt på dette her. Jeg trykker W på tastaturet. Og det ser sånn som dette ut. En helt grei side. Og det var litt om hvordan du legger til tekst, og det er slutten på denne videoen her. Da kan vi fortsette i neste video.